I watch the days passing by, wondering if I will ever find. Spillselskapet mener at den sterkeste låten er You and I med Mini O. Den er så sprek at den faktisk kan vinne hele MGP 2002. Låten er enkel å få på hjernen uten at den framstår som altfor forutsigbar. Denne låten oser av bra kvalitet, og med en bra framføring kan den faktisk vinne helt fram selv i finalen i Spektrum. Plumbo-effekten må vel snart gi seg, og da kan Mini O etter hvert seile lett opp i favorittskiftet, sier Rud. Maybe we should buy a car and drive away so far, no one knows who we are. To a place that allows us to be just like the stars we are. Det førte meg til akupunktur, eller Snåsamannen fra Larvik, som ryktene sier at det er. Snåsamannen fra Larvik. Snåsamannen fra Larvik, som skal hive stemmebåndene mine. Hva har skjedd med stemmebåndene? Jeg har skrålet for mye. Du har skravlet for mye? Skrål. De er skitne, de har skrålet. Jeg er hes som rotte. Ja. Da, det går ikke når man skal synge for hele Norge. Det er klart. Om hvor mange dager er det nå? To? To dager igjen. To, ja. Ja, dette ordner seg. Litt Snåsamannen. Og litt vidunderbykstur. Yes. Og litt soving, men det får ikke så mye til da.